Vi skal gjennom 8 episoder bli bedre kjent med laget fra Kjensvoll. Både de i... Vi må inn! Vi må krige! Vi får ikke karakterer! Det er målene som teller! Og de rundt klubben. Er det noe å leke med i? Ja! Hva har Stavanger Oilers gjort for å bli Norges ledende ishockeyklubb? Sammen er vi sterke! Torsdager på TV Vest og TV Vest.no.